vel også stake, ser det ut til, på fotøyet der. Da tror jeg vi får to som staker, Northug og Kjølstad, og resten med feste. Det ser vel ut til å stemme. Hvem vil ha teten her? Tim André Bakken, rask som vanlig. Ja, samme tendens her. Sondre er veldig startrask og tar den ledelsen uten å bruke unødige krefter. Han er nok den raskeste startmannen i denne finalen. Men han mener alvor, Petter Northug, her når han liksom legger seg fram i tet ved siden av Thorvald Fossli her, så ja. Det er litt avgjørende også at han kommer inn i bakkene med stor fart. Hvis han blir hindret i bånd av bakkene her, så blir det vanskelig. Ja, i kvartfinalen hadde han jo litt tur egentlig at han fant et spor der, men i semifinalen så var han veldig våken på nettopp det å gjøre det samme her. Kjølstad skifter ut det ytre sporet her og skyter fart. Det er her det ofte går rolig før de skyter fart over kulen, og det utnytter Kjølstad. Ja, jeg tror Petter er veldig interessert i å være først inn i den, eller i bånd av denne utforkjøringen. Vi ser at begge de to som staker er det, for nå er de i front i hvert sitt spor, men det glir dårlig der hvor Kjølstad er, så han finner en plass i køen. Altså er det klart best glir i det sporet Petter er i der. Der er det flest som har kjørt nedover. De blir jo mindre fleksible uten festesmøring, så de er nødt til å være med å styre mer løpet når de ikke har festesmøring under skia. Petter og må kjøre her nå. Hortugge spiss, men nå er Hattestad veldig offensiv. Det er han som er på bakskinnet til Petter. Kjølstad ut og stenger for Pål Golberg. Jeg husker at Sondre gikk ganske rolig første del av denne bakken i semifinalen. Nå må passe på å ikke gi fra seg noe særlig meter til teten. Det er også de som går med første stake langt, langt opp i bakken. Men nå kommer han i diagonal her, Ola Wiggen Hattestad. Northug, han forsvarer seg bra, men nå har Ola Wiggen Hattestad større fart. Han glipper litt et par ganger. Oda klarer å ta teten, men det må han nesten gjøre også når han har feste. Kommer Thorvald Fossli også voldsomt på slutten av bakken, og når han stemmer i med stavene der, så går det fort. Jeg synes Sondre Thorvald Fossli ser sterkest ut etter to minutter sprintfinale. Du ser han bruker ikke så mye krefter, han går akkurat det han trenger for å holde posisjonen han vil. Nå ser vi at Northug angriper, han vet han må fram her nå. Før den siste bakken, kan ikke la de med feste gå først inn. Nei. Han er så god taktisk, han gjør disse riktige valgene, selv om han er sliten gang etter gang etter gang. Han hopper elegant inn der uten å hindre Sondre. Får den posisjonen han vil. Men Kjølstad er også sterk i det partiet det begynner på nå, så her er det mange muligheter. Kan Golberg komme tilbake? Voldsomt trøkk i Northug og Kjølstad. Jeg tror Sondre har mulighet til å utnytte siste del av bakken nå til å komme inn. Han går nå, og det gjør han. Forbildet er Usain Bolt. Nå får han sjansen til å løpe som Shamakan har nått den siste bakken her. Det går fort. Han er raskere enn Usain Bolt på ski i hvert fall. Det skal ikke så mye til. Ja, det er bra trøkk nå, men han bør helst få en luke over kulen. Hvis Northug er på bakskinnet, så blir det tungt. Han må minst ta 7-8 meter ned til Northug og Kjølstad skal det holde. Ja, få luken. Fjordårsvinneren, men er det nok? Ja, det er grenseland, men han har noen meter. Ja, han er sterk til å stake også, inn på selve oppløpet, Northug nummer to, det er Sondre Thorvald Fossli som har luka, stemmer i alt det han har i det 100 meter igjen, men Northug kommer nærmere, og nærmere, og nærmere ut. Dette er en Northug som går for full speed, og han går ut, det skal bli kamp til døra, det blir kamp til målstreken, hvem har den lengste tåa? Northug ser bort på Thorvald Fossli og tar årets første seier. VM-sesongen er i gang for Petter Northug. Han har sett sterk ut i hele dag, Petter. Det går jo fort alle, selvfølgelig.